Igår kveld kom beskjeden folk på Bukken har ventet på. 47 år gamle Kurt Jøsang ble funnet omkommet like ved båten. Ja, oppi alt det triste som har vært, så er det jo en god melding at nå er begge kommet til rette og funnet. Og det er jo egentlig det vi har ventet på nå i disse dager. Når det var sånn som det var, så var det det beste vi kunne håpe på. Ordfører Tormod Våga synes det er godt å få en avslutning. Ja, det betyr jo alt det i en sånn situasjon. Det er at begge er gjort redde for at de er kommet opp, og at alle får en grav å gå til. Når det er så galt som det, så er det det beste som kan skje.